Velkommen tilbake til del 2 av denne ressursen om prosessveiledning. Som nevnt i introduksjonen, fokuserer denne ressursen på prosessveiledning i faser hvor gode planer skal omsettes til praksis, også kalt implementerings- eller spredningsfasa. Implementeringsfasa handler om å iverksette, realisere og gjøre ferdig de gode planene som er lagt. Og vi omtaler ofte det som den mest kritiske fasen i endringsprosjekter. Ofte er det der prosjekter stopper litt opp. Denne filmen fokuserer på noen av de tingene du som prosessveileder bør være oppmerksom på når du skal gå inn og støtte team eller enkeltpersoner i deres prosjekter. Vi skal komme inn på hva som kjennetegner denne fasen, men også hvordan du som prosessveileder kan bidra til videre framdrift. Når det gjelder ting å være oppmerksom på, vil jeg aller først påpeke at implementering er mye mer enn å rulle ut et ferdig konsept, for eksempel utvikle ved et sykehjem i nabokommunen. Det handler heller ikke kun om å ha de riktige verktøyene tilgjengelig. Vellykket implementering av for eksempel velferdsteknologi i kommunale helse- og omsorgstjenester er ikke et spørsmål om kun teknologiske løsninger, men i langt større grad hvordan teknologien innarbeides som en naturlig del av praksis. Sånn sett kan si at implementering av velferdsteknologi avhenger 20% av teknologien og 80% av organisering. Å bringe prosjekter fram mot varige endringer i praksis forutsetter dermed et like stort fokus på holdninger, ulike kulturer, subkulturer og tankesett. Det å skape et eierforhold, både til det som skal endres, men også endringsprosessen, er et sentralt tema for deg som prosessveileder. Som prosessveileder er det derfor viktig å bruke tid på å bli kjent med planen som er lagd, samtidig som ditt bidrag også vil være å jobbe med blant annet hvordan vi som mennesker reagerer på endringer. Hva er egentlig organisasjonen du skal bistå i sitt DNA? Å få tak i DNA, altså særtrekket ved organisasjonen du skal støtte, er helt avgjørende. Dette kan gjøres på flere måter. For det første tenker jeg det er viktig at organisasjonsforandring krever flere perspektiver. Det nytter for eksempel aldri å omskolere folk uten å gjøre noe med rollene, eller å omforme rollene uten å omskolere folk. Hvis en tar utgangspunkt i at nye roller krever nye ferdigheter og omvendt, har en mye bedre utsikt til å lykkes. Forandringer vil også endre maktforhold og undergrave eksisterende avtaler og overenskomster mellom de ansatte. De involverte er kanskje ikke sikre på hva utfordringen består i. Det kan ofte skyldes motstridende eller vage mandatformuleringer, og de kan av og til ikke være helt sikre på hva som egentlig foregår. Informasjon kan være ufullstendig, uklar og av og til upålitelig. Tolkningen blir jo da deretter. Av og til er det også sånn at de involverte ikke er sikre på hva de vil. Knapphet på ressurs er et annet tema, samtidig som at de involverte av og til ikke er sikre på hvem som skal gjøre hva. Uklare roller, stadig skiftende ansvarsforhold, hemmer en kontinuitet. De involverte er kanskje ikke sikre på hvordan de skal komme dit de ønsker, eller hvordan de kan avgjøre om de har lykkes. Dette er jo bare eksempler på temaer som kan dukke opp for deg som prosessveileder. Hovedpoenget mitt er at du som prosessveileder skal hjelpe de du jobber med å bli oppmerksom på organisasjons DNA, hva som foregår og hva som kanskje hemmer deg i å komme videre i prosjektet. Før du går i gang med neste modul vil jeg at du reflekterer over følgende to spørsmål. Hva mener du er den største utfordringen for vellykket implementering? Og hvordan kan du som prosessveileder bidra til å løse disse utfordringene? Dette er temaer vi kommer tilbake til i video 5 og 6. I neste video skal vi sette lupen på det å skape en identitet som prosessveileder.